Ja, vi kjører, vi skal kjøre på det. Vi holder på å lage film, ikke sant? Vi skal lage, det er live påkjøring. Det er live påkjøring. Ja. Nei. And I like good trees. Smoke so much weed, she whipping the lean. And I get more ass than a toilet seat. 3 to 1, from the 1 to 3. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I'm gonna leave with me. Kalla, det trener for deg, gutter? For jeg gikk ikke på stien og fant mange steder der. Ro til fiskeskjær. Hvor mange gang til Gjør!